Jeg tror de aller fleste i dagens samfunn faktisk har traumer av et eller annet slag. Og så tenker jeg om som så at disse traumene kommer til overflaten som symptomer vi ikke forstår. Hei og velkommen til Wisdom from North, den nordiske plattformen for personlig utvikling og spirituell vekst. Jeg heter Jannike. I dag skal du få møte en dyp, interessant, modig kvinne, Mai Camilla Munkjord. Mai Camilla forfatter av boken La masken falle, som hun selv kaller en personlig fagbok i spedd poesi. Og leserne kaller dette her en brutalt ærlig bok, sårbar, terapeutisk og modig. Og jeg helt enig i leserne. Mai Camilla utdannet som sosialantropolog. Hun samfunnsforsker på Høgskolen på Vestlandet, har hatt superstillinger, superjobber hele livet. Men som 40-åring så begynner kroppen å si fra at ting ikke var helt som det skulle være. Hun oppdager at hun har noe som heter traumer. At barndommen hennes kanskje ikke var så rosenrød som hun hadde trodd. I denne boken så tar hun oss med på en healing- og tilfriskningsreise, der hun tilgir de rundt seg, og der hun heler flere relasjoner. Vel, la oss møte Mai Camilla, la oss høre om hennes historie, la oss lære mer om boken, og lære om hennes perspektiver. Hei Mai Camilla, velkommen skal du være. Du kommer helt fra Bergen og til meg. Det veldig hyggelig. Tusen takk for at jeg fikk komme. Jeg har lest boken din, La masken falle, en personlig fortelling om å gi slipp på barndomstraumer. Og jeg må si, den berørte meg veldig dypt. Og jeg en emosjonell person, og likevel så satt jeg på kafé, og jeg fikk mange tårer. Den har også blitt beskrevet av lesere som sårbar, modig, terapeutisk. Og selv så kaller du den en fagbok, en personlig fagbok, i spedd med poesi. Og dette med at den veldig personlig, det skal vi snakke litt om i dag, fordi at jeg opplever den som ekstremt modig, som et lite oppgjør med familien, og også et møte med ditt indre barn. Du professor på Høgskolen på Vestlandet, og du har hatt flotte titler, og samfunnsforsker, og så plutselig så stopper altså livet opp. La oss bare begynne litt fra begynnelsen. Det en historie til hvordan denne boken ble til. Kan du fortelle den? Ja, det en veldig spesiell historie hvordan den boken ble skrevet. Da var det sånn at julen 2021, for litt over et år siden, så våknet jeg grytidlig om morgenen med en følelse av at det var noe som skulle skrives, noe som måtte ut av kroppen min. Så jeg står opp, setter på PC-en og begynner å skrive. Og etter noen minutter så kan jeg lese et dikt på skjermen som heter Barndommens infiserte brakkvann. Og der forteller jeg på en måte sånn i korte trekk at jeg som 10-åring ble kastet på dyp sjø, og det noen metaforer der, og det noe om kroppslige symptomer som jeg hadde som barn. Og så tenker jeg for meg selv, barndommens infiserte brakkvann. Sånn har ikke jeg tenkt om barndommen min før. Og så kommer neste tanke, og det dette Mai Camilla, det innledningsdiktet i din personlige bok som skal handle om å gi slipp på barndomstraumer. Og da begynte jeg å diskutere med meg selv, fordi, som du sa, jeg var jo samfunnsforsker, og skrevet mye vitenskapelig, men aldri noe sånn dypt personlig. Og ikke hadde jeg tid til å skrive noe så dypt personlig, tenkte jeg, og ikke hadde jeg lyst heller. Og dette det nærmer seg jul, og på dette tidspunktet så hadde jeg drevet og gått i terapi og jobbet med meg selv i 1,5 år. På en måte hadde jeg endelig begynt å bli frisk igjen, definere meg som frisk. Og jeg hadde jo da ambisjoner om å være julemamma og vaske hus og gjøre alle disse tingene. Så jeg liksom, jeg skal ikke skrive noen bok. Men tanken var veldig tydelig, og liksom sier til meg, nei, Mai Camilla, du skal skrive bok om å gi slipp på barndomstraumer. Og så jeg jo veldig glad i å skrive, og noen ganger lett å overtale, så da gikk det faktisk bare en liten stund i samme morgenmeditasjon hvor jeg skriver, eller liksom jeg åpner opp sånn her, og så sier jeg, greit, hvis det meningen at jeg skal skrive en bok, så kan jeg gjøre det, men da trenger jeg hjelp. Så åpner jeg meg opp, kjente på en måte at det kom en slags kraft, og så bare begynte jeg å skrive uten selvsensur. Og så avtalte jeg med meg selv at greit, det juleferie, men jeg kan stå opp 6. Og så kan jeg skrive frem til 10 hver dag nå fremover,
resten av dagen må være til familien og til julen og så videre. Og så får vi se hvordan det går. Og etter ganske kort tid, bare ut i januar, så var faktisk første utkastet til denne boken på plass. Mm. Ja, det helt klart at det mye som skulle ut, og at dette var ment for å skrives i løpet av et par uker, så var den ferdig. Kan du fortelle litt om hva var det som presset seg som på, som måtte fortelles? Nei, det som måtte fortelles for min del, det var min fortelling om hvordan jeg gikk på veggen. Det kan vi komme tilbake til hvordan. Altså, det var min fortelling om å gå på veggen, med utmattelse, insomnia, depresjon som 43-åring. Og så var det på en måte fra den situasjonen å ta med leserne tilbake til min barndom. Og til på en måte det å se på min egen barndom med nye øyne. Jeg hadde frem til jeg begynte i terapi tenkt at jeg hadde hatt en strålende god barndom, at jeg på en måte hadde det helt tipptopp, men da jeg gikk i terapi, som vi kommer tilbake til, så innså jeg på en måte at for eksempel det som jeg hadde sett på som litt sånn uskyldige kjæresteforhold, når jeg var 9 og 10 år, det var faktisk overgrep. Og jeg innså at det som jeg hadde tenkt på som en trygg barndom, også var en utrygg barndom, med det som vi kan kalle for en verbalt voldelig far, og en bortvendt mor. Og det da liksom å kjenne på det, og gå inn i det, og kjenne på hva det har gjort med meg, og hvilke konsekvenser det fikk for meg i mitt liv, det skriver jeg om i boken. Og så tar jeg på en måte leserne med inn i mitt hverdagsliv som 43-åring, og viser hvordan disse barndomstraumene kommer til overflaten som symptomer, kommunikasjonsmønstre, atferdsmønstre, som på en måte er litt sånn automatiserte og drevet av traumene, drevet av det indre barnets følelser og behov. Og så viser jeg veien ut av traumene. Jeg tar med leseren ut i naturen, ut i meditasjon. Ut i naturen som ble veldig viktig for meg. Jeg tar med leserne inn i psykoterapi, og viser hvordan psykodrama spesielt. Det kan vi komme litt tilbake til. Og så tar jeg ikke minst leseren med inn til hypnoterapeuten, og vise hvordan jeg bearbeider mine traumer gjennom å gå ned i underbevisstheten og på en måte møte mitt indre barn for min indre scene, og på en måte ta oppgjør med de som såret meg da jeg var et barn. Så jeg tar oppgjør med mor, med far, med overgriperne, og så tar jeg også da oppgjør med min eksmann og min nåværende mann, og med meg selv. Mm. Ja, det en utrolig åpen bok, og det skriver du også i begynnelsen, at du faktisk nesten redd. Du tar med seerne i den frykten at hva vil skje nå? Mm. Vil jeg bli foreldreløs? Vil jeg bli skilt? Vil jeg bli forlatt? Mm. Og det som jeg kjenner også frykten din, fordi at når jeg leser boken så tenker jeg, wow, at du våger å være så ærlig. Mm. Hva det som gjorde at du våget det? Ja, det må jeg si selv. Jeg skrev boken i en blanding av frykt og fryd. Sant? Altså en fryd over ordene som bare kom, og jeg bare så at dette gir mening, og det kom dikt, og det var en fin struktur, og språket var drivende. Jeg kjente det selv at dette er jo en ganske god bok om barndomstraumer, og jeg på det tidspunktet visste ganske lite sånn vitenskapelig om barndomstraumer. Jeg bare skrev på en måte fra kroppen. Så jeg skrev det altså i en fryd over ting som bare kom, og jeg kjente dette en gave til meg. Kanskje jeg skal gi den videre, men den i hvert fall til meg, fordi jeg får på en måte en ny forståelse av hvem jeg er. Og så skrev han i frykt, som du sier der, sant? Hva vil skje nå? Er det nå jeg blir foreldreløs? Er det nå jeg blir skilt for andre gang? Hva med ungene mine? Vil de tåle denne fortellingen? Hva vil egentlig skje? Og liksom, hvordan kan jeg våge å skrive dette frem når min største frykt så langt i livet har vært frykten for at de andre skal se hvem jeg egentlig er, og hva jeg egentlig bærer på? Så det var, den var virkelig skrevet i en sånn ja, sterke følelser. Og så på en måte klarte jeg da å lure meg selv litt grann, mens jeg skrev boken og sier at ja, men Marika Milla, du trenger jo ikke å gi det ut. Bare skriv nå. Skriv i første omgang, så ser du etterpå. Sant? Tar stilling etterpå.
Og etter at manuset var ferdig, så brukte jeg ganske lang tid på å revidere det litt, grann, sende det til ulike lesere, få kommentarer både fra, det kommer vi tilbake til, både fra familiemedlemmer, også fra ulike eksperter, en traumeekspert fikk lese, sånn at jeg trengte på en måte bekreftelse fra ulike lesere om at det ga mening og at det var ok. Og så gjorde jeg liksom noen sånne, litt sånne finpussinger her og der. Men så vurderte jeg også, skal jeg late som at dette er en roman? Sant? Og liksom lekte med tanken å skrive en roman og gjøre noen bittesmå endringer, men kjente at nei, det er ikke rett. Det er helt i orden for meg at andre forfattere kaller selvbiografiske bøker for roman, men for meg så var det, det føltes ikke riktig. Og så vurderte jeg et lite øyeblikk også om jeg skulle utgi det under pseudonym. Men det kjente jeg også, og det sa mannen min, du må utgi dette her under pseudonym, Camilla, du kan ikke utgi det i ditt navn. Men da kjente jeg, ja, men det kan jeg ikke. For selve hensikten med boken er jo nettopp å vise styrke gjennom sårbarhet. Vise mot, og helst gjennom selv å være modig, mens mine egne knær skjelver, ikke sant? Være modig og prøve å inspirere andre til å våge å gå innover i sitt eget liv. Våge å gjøre den selvransakelsen som mange av oss trenger å gjøre. Og det krever mot, og da måtte jeg også være modig og si at ja, dette er meg. Dette er min historie, dette er mine minner, mine lydfiler, ikke sant? Mine indre bilder, dette er min historie. Og prøve å være sann med meg selv og inspirere andre til å være sann mot seg selv. Litt tilbake til hvor det hele startet, fordi du sier jeg var 43 år før jeg egentlig skjønte hva et traume var. Jeg trodde var et traume var, ikke sant, du opplevde en tsunami eller noe forferdelig stort da. Og så begynte å skjønne, jeg har også traumer. Det jeg er nysgjerrig på, hvorfor tror du det plutselig dukket opp i en alder av 43, og om du kan fortelle hvordan denne prosessen begynte å åpne seg da? Og bare før jeg sier det, så kan jeg si hva jeg forstår med barndomstraumer nå. Fordi det som jeg forstår med barndomstraumer, det er når et barn har følelser, erfaringer, som ikke blir møtt, som ikke blir reparert. Sånn at følelsene som oppstår i situasjonen på en måte trykkes ned i kroppen, som om den er en trykkoker. Så det er liksom så enkelt som at et barns erfaringer og følelser som ikke møtes, og som ergo på en måte fornektes, bagatelliseres, trykkes ned i kroppen. Det ser jeg på. Det kan utvikle seg til et traume over tid. Og jeg tenker at den type traumer er mye vanligere enn vi tror. Jeg tror de aller fleste i dagens samfunn faktisk har traumer av et eller annet slag. Og så tenker jeg om som så at disse traumene kommer til overflaten som symptomer vi ikke forstår. Så når vi da ser i dagens samfunn, så ser vi at stadig flere har ulike former for sykdommer. Vi ser stadig flere har for eksempel, altså det kan være psykiske ting, det er vi på en måte liksom bevisst, ja, det kan være depresjon, og det kan være nedstemthet, insomnia og den type symptomer. Men jeg tenker også at prolapser, musearm, ustabilt kne, stadig overtråkk, kan også ha en emosjonell komponent, og også alle disse autoimmune sykdommene som vi har, ME, MS, kan ha en emosjonell komponent og så videre. Sånn at mitt syn da, det er at traumer, ikke bearbeidede følelser og opplevelser som kommer til overflaten som symptomer vi ikke forstår, og som skaper lidelser for oss her og nå, ved at vi på en måte oppfører oss da, på måter som ikke er i tråd med vår indre sannhet, vårt indre jeg, det vi egentlig vil. Og derfor så er det jo da interessant å komme på sporet av, ja, hva er mine traumer, og hvorfor jeg skulle bli 43 år? Altså det vet jeg ikke. Jeg tenker at mine mønstre da, frem til jeg var 43, det var å løpe veldig raskt. Så jeg var på en måte, når jeg ser på mitt eget liv, sant? Altså jeg drev på en måte med overprestasjon, kaller jeg det, og overansvarlighet. Med overprestasjon så var det at det var veldig viktig for meg å være veldig dyktig og veldig flink. Helst litt flinkere enn de som jeg liksom var naturlig å sammenligne seg med. Sant? Og overansvarlighet, alt var liksom mitt ansvar. I alle og enhver sammenheng, hvis noen ikke hadde det bra, eller noen ikke fikk til noe, eller et eller annet, så følte jeg at, oi, her må jeg fikse. Og jeg ble drevet av det, et sånn voldsomt behov for å prestere og ta ansvar, uten å ta hensyn til meg selv og mine egne behov,
Og jo stadig mer liksom, jeg hadde å gjøre, da, jo raskere løp jeg. Og på et eller annet tidspunkt så var jeg jo imponert selv over alt det gikk an å få stappa inn av aktiviteter i løpet av et døgn. Og jeg hadde mer og mer uro. Jeg sov stadig dårligere. Jeg var ikke i stand til å slappe av eller hvile eller se på TV med en god film. Altså, jeg var veldig sånn, stresset og aktivert, men uten at jeg skjønte at det her er usunt. Inntil jeg på et eller annet tidspunkt, liksom da strammer det seg til på alle fronter. På det tidspunktet så har jeg et haltende ekteskap nummer to. Jeg strever i morsrollen, synes ting er vanskelig. Og så begynner jeg også å få problemer på jobben. Jobben som frem til da hadde vært min frisone. Sant? Jeg ble jo tidlig professor og var veldig stolt av det. Og så, liksom, så begynner det også liksom å trenge seg inn på jobbarenaen. Og jeg kjenner jeg har litt problemer med å få ting til på jobben og sånn. Og da skjer det at jeg bare kjenner overveldelse, slitenhet, følelse av meningsløshet, tomhet og så videre. Og så bare vokser det inntil jeg på en måte går på veggen. Kroppen sier ifra. Kroppen sier så ekstremt tydelig ifra at det ikke er tvil. Noen forteller jo da at de på en måte blir liggende på sofaen og ikke kan røre seg. Jeg gikk ikke så totalt i kollaps, men jeg, liksom den sommeren da, det var ferie, så kjente jeg at ja, men nå er mamma syk. Nå er mamma deprimert. Nå kan jeg ikke. Altså jeg kjente at nå fungerer ikke konsentrasjonen min lenger. Nå finner jeg ikke ordene mine. Nå har jeg tåkehjerne. Nå har jeg konstant forstoppelse. Altså jeg klarte liksom å sette en liste over hva er egentlig mine symptomer, og så klarte jeg å se selv at ok, nå er ikke det jeg skal være, noe må gjøres. Og jeg synes det er så interessant hvordan kroppen sier ifra. Mm. Altså at den til slutt går så langt at den bare stopper deg i det du holder på, så du kan ikke du kan ikke fortsette slik som du har holdt på. Og det er nesten som det er en person eller sjelen din eller hva sier bare at nå er det nok. Nå skal du ta tak i dette her. At vi blir tvunget, noen av oss, da, til å ta tak i ting. Og det gjorde du jo, og det måtte du. Så da var det jo konvensjonell terapi og sånne ting som du prøvde først. Men så virket det som det ikke helt hjalp. Du prøvde også litt, hva skal vi si, åndelige praksiser, altså andre, jeg er ikke så glad i det ordet alternativt, men helhetlige metoder da. Kan du si litt om de ulike tingene du prøvde, og hva som fungerte for deg og ikke? Ja, altså det jeg og mannen min hadde gjort i lang tid, det var å gå til parterapeut. Og da i begynnelsen så var jo min tanke at bare min mann kunne skjerpe seg litt, så ville vi sikkert få det veldig bra sammen. Ja, og så var det en av de parterapeutene faktisk som på et eller annet tidspunkt sa, men Mai Camilla, kan det hende at de samhandlingsproblemene som du og mannen din har, kan ha noe med din barndom å gjøre? Og det var egentlig da jeg kom på, liksom på sporet av at kanskje det er det, selv om min første reaksjon var, hvis noen har en barndom i ryggsekken, så er det min mann og ikke meg. Så på det tidspunktet, jeg trodde egentlig ikke, men jeg skulle jo være velvillig og løsningsorientert, så da begynte jeg hos en psykolog. Og hos psykologen, og det var liksom i månedene før burnouten der, sant? Liksom da gikk det gradvis ned, jeg fikk kognitiv bevissthet. Så det var hos psykologen at jeg skjønte at, oi, som jeg nevnte, kjæresteforholdene, det var faktisk overgrep, min barndom var kanskje ikke så lykkelig som jeg hadde trodd, og jeg fikk disse begrepene, verbal vold, emosjonell omsorgsvikt og sånn. Men det stoppet der. Sant? Jeg fikk den kognitive bevisstheten, men jeg følte meg bare dårligere og dårligere og sykere og sykere. Så gikk jeg til psykiater, og da ble jeg faktisk virkelig syk, for jeg og psykiateren hadde veldig ulike forståelser av hva vi skulle gjøre med situasjonen. Psykiateren ønsket å diagnostisere og medisinere, og jeg ville absolutt hverken ha diagnoser på det tidspunktet, og i hvert fall ikke medisiner. Der ble jeg nesten sint på dine vegne, merket jeg, på den psykiateren også. Ja, jeg også. Og da fikk jeg faktisk panikkangst i etterkant av møtene med henne, og da skjønte jeg på en måte at ok, dette må jeg bare stoppe, jeg må finne noe annet. Og det var da jeg på en måte, da var jeg allerede i ferd med å åpne meg, og da hadde jeg på en måte googlet, funnet en spirituell lærer som kalte seg sjaman, begynte å få coaching hos han, og lærte meg på en måte utendørs meditasjon, sitte ute i naturen og bare være, sant?
kjenne på vær og vind, kjenne på moder jord, åpne opp for fugler og dyr, og på en måte den harmonien som er i naturen, den guddommelige kraften som er i naturen, og våge å håpe, ikke sant, på at kjenne på at jeg er god nok, jeg fortjener kjærlighet, jeg åpner meg opp for universets kjærlighet. Så jeg begynte på en måte på det, og hadde veldig god nytte av det, men i tillegg så var det altså psykodrama og hypnoterapi som virkelig hjalp meg. Og det var jo en lang reise for deg, denne tilfriskningen, nettopp det du tar med leserne på, og jeg føler vi trenger å gå litt mer i faktisk hva som skjedde i barndommen, fordi at du oppdaget plutselig at jeg har hatt barndomstraumer, jeg har hatt et utrygt forhold med mor og far spesielt, og dette venneforholdet som var et overgrep. Så hvis du kan fortelle litt om dynamikken hjemme i familien, som du skjønte ikke var trygg da for et barn. Ja. Ja, jeg vokste opp i en ganske alminnelig type middelklassefamilie i Bibelbeltet på Vestlandet. Og jeg vil jo si at, ja, og det som på en måte kjennetegnte det, det var jo altså, ja, foreldrene mine hadde høyere utdanning, gode jobber. Men det som kjennetegnte hjemmeforholdene, det var på en måte en sånn liksom streng pappa. Litt sånn paternalistisk oppdragelsesstil, litt sånn regelstyrt, lydighetsorientert. Med mange regler. Sånn at det var veldig mye som ikke var lov, og veldig mye vi måtte passe på. Og for meg som barn da, så var det å prøve å huske alt dette her, sant? Ikke lov å komme inn fra sandkassen med sand under skoene, skoene skal settes ute, henge opp jakken, ikke løpe i trappen, ikke glemme leker i stuen, maten skal spises opp, ikke søle melken. Og når jeg ble større, her i huset kommer vi presis til søndagsmiddagen, og nå det den som er forsinket. Ikke sant, for eksempel. Sånn at det var ganske lett å trå feil. Så jeg var på en måte hele tiden redd for å trå feil. Og så var det også i tillegg til dette en del trusler. Og en del verbal vold. Sånn at på en måte type utsagn som «Hva er galt med deg? Er du helt korka? Er du helt idiot? Er du helt på vidne? Forstår du ingenting?» Og det kunne også være trusler om vold. Sant? Hvis du ikke gjør det, så blir det ris. Eller hvis du ikke gjør det, så skal jeg slå deg gul og blå. Sånn at det var mye trusler. Og mamma ville da typisk bagatellisere med å si at ikke bry deg om pappa, han sier så mye dumt. Men barnet trodde jo på pappa. Mitt indre barn trodde jo på pappa og var redd. Var reelt redd. Og det ble jo ikke jeg møtt på. Sånn at den frykten ble stappet ned i kroppen. Og den følelsen av å ikke bli sett av mine foreldre, ikke akseptert for den jeg var, ble jo stoppet ned i kroppen, og så ble jeg veldig opptatt av, men hvordan kan jeg bli likt? Og da handler det for meg om å bli veldig, veldig hjelpsom, og ta veldig mye ansvar hjemme, og bli den hjelpsomme store søsteren. Sånn at det ble på en måte min måte å forsøke å navigere da. Mm. Og tror du din mor var også redd? Altså at hun rett og slett, når du har en veldig dominerende far, så kan det være at partneren rett og slett ikke våger selv. Eller hva tror du, hvorfor tror du moren din ikke tok tak? Ja, jeg spekulerer litt omkring det i boken, men jeg tror kanskje at, som var vanlig for 40 år siden, at kanskje hun var redd for konsekvensene hvis hun tok tak. Hva ville skje da? Vil det bli brudd mellom de? Vil hun stå alene? Vil hun klare det? Så det kan hende at hun ikke tok risikoen. Og så var det jo en ganske alvorlig hendelse med disse gutta som du trodde på en måte var venner, og du beskriver det i detalj i boken, men det trenger vi ikke å ta her, men blant annet, i hvert fall en del av det, at du ble kastet på sjøen, som er en ganske altså, forferdelig traumatisk opplevelse, hvor du trodde i fallet at du skulle dø. Er det noe som du også da hadde undertrykket og nesten glemt at du hadde opplevd? Ja, det hadde jeg faktisk. Og før den episoden skjedde, der jeg ble hjult opp og kastet på sjøen som 10-åring, så hadde jeg på en måte hatt et slags kjæresteforhold til to større tenåringer. Og jeg var, det må jeg jo si da, jeg var sårbar som 9-10-åring. Jeg sleit sosialt, var ikke invitert i bursdager i klassen, og vi bodde litt langt unna de andre i klassen, sånn at det var ingen lekekammerater i min klasse som bodde i nærheten uansett. Så jeg var sårbar, og så var det noen større tenåringer som viste meg interesse,
noe jeg på en måte først var bæret over. Så jeg gikk frivillig inn på dette tenåringsrommet flere ganger, og først var det kyssing og den slags, og så ble det etter hvert til overgrep. Men jeg gikk frivillig tilbake til disse overgrepssituasjonene, også etter at jeg nok kjente at dette var veldig ubehagelig for meg. Så klarte jeg å sette en stopper, gikk dit ikke igjen, og så noen måneder senere, så kommer da disse to tenåringene, og noen av de andre ungene i gaten, som jeg på en måte tror er lekekompiser, vi har brukt å leke boksen av og til, de kommer mot meg, og jeg blir hjult opp og kastet i sjøen, og det som har skjedd da, det er at jeg fortelte, altså jeg går hjem etterpå, jeg fortelte det ikke til noen, setter på klesvasken for å få vaske disse her klærne, setter på klesvasken for første gang, og etter det så sier jeg det ikke til noen. Jeg forteller det ikke til en levende sjel, og til meg selv, så bare holder jeg fast ved at jeg hadde noen kjærester, og selve den episoden med vold, og bli kastet på sjøen, der jeg faktisk trodde jeg skulle drukne det, det kunne jeg på en måte ikke forholde meg til, for det var veldig vanskelig å kalle det for noe annet enn det det var, skjønner du, sant? Sånn at det liksom det forholdte jeg meg ikke til. Ikke før jeg begynte i terapi, og jeg skjønte at det som virkelig hadde satt seg fast i min kropp av det, det var jo blant annet at det ikke er sikkert at hvis noen liker deg, hvis jeg tror at noen liker meg, så er det slett ikke sikkert at de faktisk gjør det. For det, liksom, det var en setning som en av de overgreperne ropte til meg når jeg kom opp fra sjøen, jeg klarte å finne et dekk og klatre opp og komme opp på bryggen igjen. Og så roper han, er du så dum med meg at du trodde vi likte deg? Med en sånn hånende stemme. Og det skulle liksom virkelig trenge seg inn i kroppen min, og det tror jeg har vært en sånn der stum stemme. Altså sant, en stemme som er ubevisst, og som har gjort at jeg på en måte alltid har hatt forbehold, og egentlig rent med at jeg når som helst kan sviktes. Og jeg har egentlig ikke noen verdi i meg selv. Sånn at jeg tror at det som skjedde da, det forsterket jo det jeg hadde opplevd på hjemmebane, og det jeg forteller om det jeg hadde opplevd på hjemmebane, forteller jeg for å forklare hvorfor 10-åringen var overbevist om at dette kan jeg ikke fortelle hjemme. Ja, for hun trodde ikke at der ville jeg møte støtte i det hele tatt. Nei, jeg var overbevist om at jeg ikke ville det. Og så kom jo denne lange healingen, og det er særlig hypnoterapien som jeg synes er veldig spennende, hvor du begynner å få forløsninger, og der snakker du også om selvansvar, selvomsorg og radikal tilgivelse. Ja. Kan du ta oss litt med på hvordan du klarte etter hvert å tilgi og hile tilfriske, eller hva skal man si, hile ordentlig da? Ja, og jeg kan bare si først, det der med selvomsorg og selvansvar er veldig viktig for meg, ja. Og jeg kan jo si at jeg var på en måte et offer, frem til jeg skjønte at jeg ikke trengte å være det, så var jeg på en måte, jeg gikk typisk inn i offerposisjon i veldig mange relasjoner i livet mitt, og tenkte på en måte, hvis ting skjedde med meg, så var det ikke min feil på en måte, og jeg kunne ikke gjøre noe med det. Og det var da den her spirituelle læreren min som anbefalte meg å lese en bok som heter Man's Search for Meaning. Ikke helt sikker på hva det heter på norsk, men av Viktor Frankl. Viktor Frankl som var en av de som overlevde Auschwitz. Og der er selvansvar et veldig viktig begrep, og da handler det på en måte om, sånn som Frankl skriver om, at han har jo ikke ansvar for det han ble utsatt for, selvfølgelig, i konsentrasjonsleiren, men han velger å ta ansvar for hvordan han tenker omkring det, og hvordan han føler omkring det, og hvordan han handler på basis av det i USA som en overlevende. Og han klarer da å ha et godt liv, fordi han går ut i fugleperspektiv og har omsorg for seg selv, men han tar ansvar, ikke for det som skjedde, men hvordan han her og nå tenker om det, føler omkring det, og handler på basis av det. Og det ble veldig inspirerende for meg, og det har liksom jeg brukt da, gang på gang på gang, denne tanken om at ja, jeg har ikke ansvar for de overgrepene, jeg har ikke ansvar for det som skjedde da jeg var et barn i mitt barndomshjem, men her og nå så har jeg ansvar. Og det ga meg på en måte energi og driv til å gi meg selv selvomsorg, altså kjærlighet, og forsøke å åpne opp for kjærlighet og glede, og våge å tro på at jeg faktisk fortjener å bli elsket, og fortjener å elske meg selv. Det har vært en lang vei. Og så var det dette med tilgivelse. Og tilgivelse, det snakker man jo om på ulike måter. Ja, og det er nysgjerrig på, hva er din
Så hvordan ser du på tilgivelse? Fordi at det, ofte vi redde for at når jeg tilgir, så sier jeg at dette ok. Ja, veldig viktig. For meg, å tilgi handler absolutt ikke om å akseptere det som skjedde. Ikke det hele tatt, men tilgivelse for meg, det handler om å gi slipp på, jeg kaller det for de emosjonelle og energetiske båndene mellom meg nå som voksen, og de personene som såret meg, og de situasjonene som har krenket meg. Så liksom, tilgivelse handler om å virkelig kutte båndene utifra tanken om at jeg har lidd lenge nok. Så jeg trenger ikke engang, sånn som vi får når det gjelder overgriperne, jeg trenger ikke engang å konfrontere dem med det som har skjedd, jeg trenger ikke engang at de sier unnskyld, at de tar ansvar, men jeg kjenner at nå har jeg hatt så store problemer med konsekvensen av de overgrepene, for eksempel i mitt seksualliv, i alle år. Jeg har definert meg som aseksuell i noen år for å håndtere hvor vanskelig dette er, ikke sant? Og mellom meg og min nåværende mann så har vi på en måte drevet med å avvise hverandre, butte på å avvise hverandre, og ikke klar på en måte å ha et godt og stabilt seksualliv, fordi at jeg føler ikke at, antageligvis da, dypt ned i meg så føler jeg meg ikke god nok, føler meg ikke attraktiv nok, og så videre. Og det da å kjenne at, ja men nå har jeg lidd lenge nok, nå kutter jeg. Det kaller jeg radikal tilgivelse for min egen del. Og for meg har det vært frigjørende, vanskelig, men frigjørende. Og det er på en måte en slags nesten omprogrammering, vil jeg si, det handler om. Omprogrammering av meg selv, og min underbevissthet, og hvilke på en måte automatiske tanker da, som jeg har med meg om meg selv. Så fra tanken om at det er egentlig ingen som liker meg, jeg er feil, jeg er stygg, jeg er dum, jeg kommer til å bli sviktet, sant? Bytte de tankene ut med sunne tanker, nemlig at jeg fortjener kjærlighet, jeg er attraktiv, jeg er god nok, jeg åpner opp for nytelse og glede, og så videre. For vi er jo ikke her for å lide, men for å lære av de vonde erfaringene. Mm. Var det noen det var spesielt vanskelig å tilgi? Ja, ja det var det. Og faktisk min mor, og min nåværende mann, og egentlig også meg selv. Oss tre var det vanskeligst å tilgi. Jeg tror det var fordi at overgriperne, da var det veldig tydelig hva de hadde gjort for meg etter hvert, ikke sant? Og det var det jeg skulle gi slipp på. I forhold til pappa, det var ganske tydelig hva han hadde gjort. Han hadde sagt visse ting, han hadde skremt meg, han hadde truet meg, han hadde hånt meg. Det trengte jeg jo slippe av. Men i forhold til mamma, så var det mye mer vagt. Sant? Så det skriver jeg om i boken, og beskriver sånn, kommer liksom ikke helt, blir ikke helt sånn klok på hva er det egentlig? Så det var vanskelig å tilgi henne for å, ja, liksom komme på, liksom virkelig kjenne etter hva er det egentlig som gnisser inni meg, eller som vanskelig mellom oss. Og sammen med min nåværende mann, vanskelig å kjenne etter, ja, hva er det egentlig som gjør at jeg føler meg utrygg i møte med deg? Måtte jeg jo si det, sant? Hva er det som gjør at jeg føler meg utrygg i møte med deg? Det var vanskelig å sortere. Er det fordi jeg blander den med min far? Er det fordi jeg blander den med en av overgriperne? Eller er det ting som rent reelt har skjedd mellom oss? Så det har vært en lang prosess. Og så tror jeg for alle at det er vanskelig å tilgi seg selv. Jeg tror vi svikter oss selv. Også vi som på en måte er på en spirituell vei, ofte fortsetter å svikte oss selv, fordi vi har våre skyggesider, eller blindsoner, eller hva du skal si, der vi strever litt med å stå opp for oss selv. Og det å innse at her står ikke jeg opp for meg selv. Her svikter jeg meg selv. Her trenger jeg og på en måte omfavne meg selv, akseptere meg selv, gi meg selv det jeg trenger, være sann med meg selv. Det tror jeg er ganske vanskelig. Og så tror jeg det er ganske vanskelig når man innser at man har reprodusert det i stor grad. Hvordan da? For min egen del så har jo jeg reprodusert i mitt indre det jeg ble programmert til som barn. Så jeg har jo reprodusert tanken om at jeg er feil, at jeg er dum, at jeg ikke fortjener kjærlighet. Så jeg har jo selv, jeg kan jo ha tenkt at det er andre som er slemme med meg, men i veldig stor grad, for jeg har hatt sant, en del problemer her og konflikter der og sånn, og så kan jeg tenke på en måte, du var slem og så videre, men da er det jo, tenker jeg nå da, utifra at man går inn i situasjoner der man har noe man trenger å reparere inni seg selv, og så er det å se det. Kan jeg nå se hva såret mitt er?
Og kan jeg nå våge å rense opp og plastre, ikke sant, og helbrede det såret? Og så lenge vi lar være å gjøre det, så tenker jeg at vi svikter oss selv. Og så er på en måte det å tilgi seg selv da, og våge å innse det. Våge å gå innover. Våge å begynne å skrelle av disse løklagene da, til vi etter hvert forhåpentligvis kommer dypere inn i oss selv. Ja, fordi det er litt tricky dette her. Hvis du har en part som ikke ønsker å gå inn i seg selv, ikke ønsker å gå til terapi eller ta ansvar for situasjonen, for eksempel flere karakterer som du beskriver i boken, eller mennesker da, for du er jo ærlig og faktisk forteller hvem det er, selv om du har et annet navn på mannen din i boken som han ønsket. Og så har du kanskje da sensitive mennesker som jobber med seg selv, og så er det ofte den som snakker høyest, som er mest høylytt, kanskje mest autoritær til tider, som vi kan, og den som roper høyest generelt, ikke sant, i samfunnet også, som faktisk blir mer hørt, mens den som er mer sårbar og mild kan kanskje bli sett på som mer svak og som underdog, og som da vil igjen kanskje aktivere denne følelsen om at jeg er ikke god nok, og da igjen ikke ta vare på seg selv. Så det er nesten som det er ikke så lett å komme ut av de rollene, og det er der vi ofte ser narsissister og offere, ikke sant? Og at det offere, jeg har vært der selv, kan tiltrekke seg lignende ting. Og det er jo egentlig en ny mulighet til å se på i seg selv hvordan man kan stå opp for seg selv. Men det er ikke lett. Ikke lett. Og det er det der med å sette sunne grenser. Hva er sunne grenser for meg? Og for min del også, så har det handlet om å være tydelig på hva er meg og mine behov. Hva ønsker jeg meg? Hva er viktig for meg? Hva er glede og nytelse for meg? Og våge liksom ikke bare være opptatt av, ja, hva vil du? Hva har du lyst til? Ikke sant? Samme for meg. Ikke der, men våge å fylle på, identifisere og fylle på med det jeg selv liker, utifra tanken om at hvis jeg vil gi kjærlighet, så må jeg jo være full av kjærlighet. Og liksom det der ordtaket, ingen kan drikke av en tom brønn, det er faktisk ganske essensielt, for mange av oss vil så gjerne være kjærlige, gode, snille mennesker, men så gir vi egentlig ut av tomhet, og da er det, blir ikke engang satt pris på, ikke sant? For vi må gi av overflod, og det er overflod til alle. Det er jo det som er så magisk, sant? Det er nok til alle, men vi må våge å ta imot. Ja. Og jeg har lyst til å høre mer faktisk fra boken. Jeg hadde hatt lyst til at du leser noe fra boken, kapitlet som vi har snakket om da, om faren din, hvor du var i prosess med å tilgi faren din hos hypnoterapeuten. Så vi har blitt enige om dette her på forhånd, så det er en veldig fin del av boken. Ja, det kan jeg gjøre. Ja. Og da kan jeg si at hypnoterapi, det er på en måte vanlig psykoterapi på et vis, men gjerne da med en psykolog eller en hvem som helst person da, som har en utdanning i hypnoterapi i tillegg. Og det som på en måte skiller det litt, det er at som klient da, så lukker man øynene, og så blir man da, eller man blir hypnotisert, lukker øynene, og hypnotisert, det betyr egentlig sånn som jeg vil si det, å gå ned i dyp meditativ tilstand, der man går dypere ned i seg selv, og får på en måte litt mer kontakt med det som ellers er i underbevisstheten. Sant? Og så da i akkurat denne lille seansen som jeg skal lese her, så tar jeg da opp igjen med min far, og da har jeg på en måte en sånn indre scene som hypnoterapeuten ber meg om å lage der. Vi sitter i et ovalt rom, jeg sitter på en pinnestol, og min far inviteres inn til å sitte og høre på meg. Og for første gang så må pappa lytte, interessert eller ikke, ikke sant? Og så forteller jeg han hvordan det var for meg å være hans datter. Og dette har jeg jo da forsøkt mange ganger før, også i psykodrama og så videre, men nå på en måte så skal jeg fortelle han hele historien, og målet er jo på en måte å fortelle han hva som virkelig har såret meg, hvordan det var for meg å være hans datter, og så skal jeg på en måte forestille meg hvordan han tar imot dette, og så skal vi se hvordan det går. Og da begynner jeg å lese litt her. Så sier jeg på en måte at jeg forteller først i boken at jeg møter først frykt. Jeg føler igjen frykten for min far, og jeg føler at han ikke er interessert i det hele tatt i det jeg har å si. Og så forteller jeg at, og så finner jeg stemmen. Så forteller jeg. Jeg starter med å si at, pappa, jeg har mange ganger sett for meg begravelsen din.
og jeg forklarer at jeg har sett for meg alle de viktige folkene som sikkert vil være i begravelsen, alle de pene talene, alle de rosende ordene. Og så har jeg sett for meg at jeg går frem for å holde minnetale i kirken, hans eldste datter. De oppmøttes øyne vendes mot meg, og jeg tar ordet. «Pappa», sier jeg. «Nå er du død, og du var, som det har vært sagt, en usedvanlig flink og dyktig mann som fikk mye gjort i yrkes- og karrierelivet, både i Norge og internasjonalt, i politikken og i kirkesammenheng, men på hjemmefronten imponerte du ikke like mye. Det var til tider direkte vondt å være din datter. Vondt å oppleve hvordan du oppdro oss barna. Vondt å kjenne den fryktstyrte lydigheten og underdanighet som oppdagelsesfilosofi. Så sier jeg noen år til, kanskje til og med at han var god på å vise omsorg gjennom å tilberede god mat med deilig drikke, og at han på sine eldre år også ble god på å bake både kaker og brød, og så avslutter jeg begravelsestalen med et lite dikt. Nå er du død, pappa. Og jeg er ikke så lei meg fordi jeg føler liksom ikke at jeg har mistet en pappa. Likevel er jeg inderlig lei meg fordi jeg alltid har drømt om å ha deg som min pappa. Ja, og så går det videre. Og jeg kan si at så går på en måte samtalen imaginært i mitt indre, der hypnoterapeuten får meg til å veksle mellom å snakke ut fra meg selv, mai 44, og utifra på det tidspunktet 44, og min far, som da på det tidspunktet er 73 år. Og så forteller han jo da, imaginært i mitt indre, for eksempel at det har vært vondt å høre det du forteller. Jeg er lei meg for at jeg ikke har klart å være en tilstedeværende støttende og kjærlig far. Og så på en måte tar han meg da, imaginært, på alvor, og på slutten så sier han unnskyld. Helt uten forbehold. Så det er jo på en måte jeg selv som sier unnskyld. Ikke sant? Uten forbehold, men jeg forestiller meg at det er pappa som gjør det. Og det i seg selv har en stor helbredende kraft. Så det er på en måte tips til alle som trenger å ta oppgjør med noen, at det å våge kanskje å få hjelp av en terapeut til å ta imaginært oppgjør, fortelle det vi har på hjertet, og gi oss selv den unnskyldningen vi hadde trengt fra den som såret oss, det har i seg selv en helbredende kraft, og det får også konsekvenser i vår materielle virkelighet. Ja, det er litt det magiske, at det kan faktisk skje også i da den virkelige verden, og som vi snakket om tidligere før dette intervjuet, at det har en stor effekt også fordi at du blir fri, selv om det kanskje ikke nødvendigvis kan endre seg i den virkelige verden. Det kan gjøre det og kan ikke gjøre det, men du kan i hvert fall bli fri selv. Og da blir jeg også nysgjerrig på om du kanskje har lyst til å dele da, hvordan faren din reagerte, fordi at du sendte jo denne boken rundt til familien din, og det, som leser så ble jo jeg veldig nysgjerrig på hvordan blir dette mottatt, og vi kan jo avsløre noe i hvert fall, kanskje ikke alle, fordi at det var veldig forskjellige reaksjoner på boken, men dette var jo du som forfatter veldig, veldig spent på og redd for selv også. Og jeg ble også veldig overrasket over hva din far skrev. Ja, for jeg kan jo si at det var veldig skummelt for meg. Da jeg hadde fått kontrakt om å utgi boken, så dro jeg jo da til mine foreldre sånn at de fikk lese manus, og de fikk en sjanse til å kommentere om det var noe de mente var faktafeil. Og de ble også invitert til å skrive et etterord hvis de ønsket det. Og min far er god til å skrive, så det var et reelt tilbud. Og det ønsker de ikke. De har ikke skrevet et etterord, som dere vil se, men han skrev en e-post som jeg siterer bittelitt fra i boken. Og jeg skal kanskje ikke lese hele, men jeg kan si at han blant annet skriver: «Kjære meg, Camilla, det er fryktelig vondt å lese og anname hvor vondt og vanskelig du har hatt i barndoms- og ungdomstiden din, og hvordan du opplevde traumer som siden har plaget deg gjennom hele livet. Smertelig er det å bli forklart i klarspråk hvordan du har erfart min fars gjerning som så totalt forfeilet at den på avgjørende vis bidro til traumene og vanskene dine. Ja, kanskje utgjør hovedårsaken eller hovedforutsetningen. Jeg angrer og ber om unnskyldning.» Og det var jo en veldig, veldig fin unnskyldning, og han skriver også at det er modig.
At han takker for at jeg tilgir han, og håper at han en dag kan tilgi seg selv. Så det var veldig forløsende. Så kan jeg si at det betyr ikke nødvendigvis at vi har en nær relasjon i dag, fordi at jeg fikk den unnskyldningen per e-post. Og det har ikke kommet noe mer fra han. Men jeg setter uansett utrolig stor pris på det, fordi det er en bekreftelse på det som jeg skriver, at det var sånn. I alle fall så er det en bekreftelse på at han anerkjenner at det er min historie, mine lydspor, og at det er en viss gjenkjennelse, det vet jeg jo at det er på en måte. Det ble jeg glad for. Ja, jeg må si som leser så var jo det godt å lese og se, og at det å skrive en sånn bok også kan ha den forløsende effekten, og at kanskje andre mennesker også da begynner, eller inviteres til å se inn i seg selv. Og det var jo ganske stort skritt fra måten du har forklart hvordan han er på, og til det skrittet å se innover da. Skal vi alltid fortelle sannheten? Ja, skal vi alltid fortelle sannheten? Jeg synes det er et interessant spørsmål. Jeg tenker at vi skal i hvert fall alltid fortelle sannheten til oss selv, hvis vi kan våge det. For jeg tror vi lyger først og fremst, så er vi jo løgnere i møte med oss selv. Og vi vil kanskje ikke innrømme for oss selv både vår svik mot oss selv og mot andre. Så i hvert fall der er i hvert fall nummer én, relasjon, være sann mot seg selv. Men jeg tenker faktisk at vi også skal våge å stå opp og si vår sannhet til våre nærmeste. Og til omverdenen. Og det handler om at hvis vi lar være å si vår sannhet av frykt, for å bli avvist, så avviser vi oss selv. Og den viktigste vi har å stå opp for, er oss selv. Og hvis vi på en måte vedlikeholder sosiale relasjoner, ikke sant, av frykt for at de andre ikke skal akseptere den de egentlig er, så er kanskje ikke de relasjonene så verdifulle. Og min erfaring er at hvis vi våger å være sanne mot oss selv, så kan det i noen tilfeller gå ok, sånn som med min far, der jeg i hvert fall fikk en nydelig e-post, uten at vi nødvendigvis har noe mer med hverandre å gjøre. Det vet jeg ikke, det vil tiden vise. Andre relasjoner, som man kan lese i boken, gikk det ikke så bra med. Men det er verdig likevel, fordi at jeg står opp for meg selv. Jeg forteller min sannhet. Og det er derfor vi er her, tror jeg. For å være sanne mot oss selv. Og lære av våre egne erfaringer, og dele til andre som kan ha nytte av det samme. Er det noen avsluttende ord du har lyst til å dele, for eksempel noen råd du har til lytterne eller seerne i dag? Ja. Ja, det er kanskje å repetere dette her med selvansvar. Våg å ta ansvar for ditt eget liv, våg å ta ansvar for hvordan du tenker om ditt eget liv, og hvordan du tenker om dine muligheter. Våg å stille deg spørsmålet, ja, men er det sant at, sånn og sånn og sånn, er det sant at jeg må for eksempel noe, eller er den og den forestillingen om meg virkelig sann, eller driver jeg faktisk og saboterer for meg selv, begrenser meg selv. Og derifra da, våge liksom å gå innover i seg selv, selvransakelse, og for å få til selvransakelse, så kan vi jo kanskje, jeg bare kom på det, sitere Camillo Løken, som har disse her fire S-ene, med at det er viktig å redusere støyen utenfra oss, kutte ned på nyheter og sosiale medier. Det er viktig med stillhet, legge til rette for indre stillhet. Og den indre stillheten som vi for eksempel oppnår gjennom meditasjon, kan vi så bruke til selvransakelse. Og for at den veien skal gå bra, så trenger vi også søke støtte fra andre. Så det er den fjerde, sant, at vi er et fellesskap, og at vi ber om hjelp. Ja, kanskje det, de fire S-ene der, og så putte på en femte S, selvansvar, og en sjette S, selvomsorg. Vakkert. Og så har jeg lyst til å be om du har lyst til å lese et av diktene. Ja, jeg var i tvil, men jeg tror jeg leser dette her. Og da er det det diktet som jeg skriver, sånn et kort lite dikt som jeg skriver som en spontan reaksjon til min mann, etter at han har lest manus. Men da må jeg si helt kort at han var nemlig veldig skeptisk til dette bokprosjektet. Han gikk rundt den juleferien i 2021 og trampa litt, og var egentlig litt sint og freste litt, og heller du kan jo ikke skrive om trauma med Camilla, og liksom, han var mye irritasjon. Og han sa at jeg tror ikke jeg kan være gift. Eller jeg oppfattet at han stilte spørsmålstegn ved om vi kunne være gift hvis jeg valgte å utgi denne boken.
Sånn at liksom det var mye som stod på spill, og så vågde jeg å kjenne etter at nei, men denne gangen så må jeg stå for meg selv. Dette er min bok. Dette er en gave som er gitt meg, som jeg skal gi videre. Dette skal jeg utgi. Og så sier jeg til han at men du kan jo kanskje lese manuset først. Det vil han ikke. Så vi gikk til parterapeut, og så fikk vi en sånn forståelse av at han måtte lese. Så da, etter 2-3 uker, grå i ansiktet tidlig en morgen, så sier han, send meg det manuset da. Og jeg sender manuset, og han drar på kontoret og leser, og jeg sitter som forsteinet i sofaen og kan ikke bevege meg, og begynner å google etter leiligheter, og tror egentlig at nå er det slutt. Og så etter en 6-7 timer, så ringer han på gråten, og bare sier, det var så fint. Det var så fint å lese boken. Og så forteller han hva han har likt, og hva han ikke har likt, og så sier jeg, ja, men hva er det som står om deg da? Og det som står om oss, er det mye du vil at jeg skal slette, eller? Nei, sier han. Du trenger ikke å slette noe som helst. Det er fint som det står. Og så eneste han sier, men det er pseudonym du bruker meg. Det kan ikke stå. Og når han kommer hjem, så sier han, kanskje du bare kan bruke mitt eget navn? Skriv bare Vebjørn. Og så skriver jeg til han, kjære Vebjørn, nå har du lest, og du har sett hvem jeg er. Og vår felles frykt er gjort til skamme. Vi kjenner oss begge lettere enn før, gladere enn før, tryggere enn før. Så er det sant at alt kan snu. Tusen hjertelig takk. Takk for at jeg fikk komme og dele fra boken. Mm. Og takk for at du kom hele veien fra Bergen, og jeg vet at du har flere intervjuer, flere podcaster du skal gjøre i dag. Takk for ditt mot, og takk for at du kom hit i dag. Tusen, tusen takk, Jannicke. Hei, og tusen takk for at du så på denne videoen. Hvis du likte den, så må du gjerne abonnere på kanalen. Du kan også klikke lik på videoen, eller legge igjen en kommentar under videoen. Sjekk gjerne også ut mine andre videoer på wisdomfromnorth.com, eller wisdomfromnorth.no, eller på denne YouTube-kanalen. Vi ses i neste video.